har jo både en Frode og en Ole her, vet du. Fan ham til, til slutt. Hva som gjør at du kommer tilbake her år etter år etter år etter år etter år etter år etter år? Ja, det må være magasinet da. Det er magasinet, ja. Ja. Han spiller han, og synes du ikke han er noe flink? Det er mest på grunn av spillerne. Nei, spillerne. Er det. Når du hører her, synes du potensialet til å bli en god håndballspiller finnes her, eller? Absolutt, det som er litt moro, etter flere av de som har vært her, har jeg sett igjen litt andre steder. Ja. Blant annet en Popsa som spiller på juniorlandslag, som har vært oppe flere ganger. Å, sånn ja. Mm. Nivået er bra, altså. Ja. Hva som skal til for at han skal bli en god håndballspiller, da? Oi, det som er fint er at du kan bli en god håndballspiller nesten uansett hvor stor du er. Mm-hmm. Altså, om du er liten eller lang eller syk eller tynn, så kan du faktisk bli en god, god håndballspiller, og det er fint. Så det kommer litt an på posisjon. Ja. Ser de litt, litt store, de setter vi i mål. Vi små, ja. vi står på kanten. Sånn at det er mange forskjellige egenskaper som man gjør deg til en god håndballspiller, men det som er viktig er jo at du kan behandle ball. Ja. Det er punktet. Så da er å leke mye med ballen, så er du på god vei? Det hjelper fælt. Og litt god veiledning selvfølgelig. I som driver og et ganske mye godteri, stort sett hver dag er en fordel, eller? Nei, det er ikke noe ubetinget fordel. Det, ikke, det kan være greit å få i litt, litt grovbrå. Det er det, ja. Ja. Du et eller mye godteri? Ja, innimellom blir det det. Innimellom, ja. Mm. Tre ting om deg selv. Tre ting om meg selv? Ja. Oi, ja. Nei, jeg er en gutt da, for det første, det ser du. Det var jeg. Jeg er fra Sandefjord. Ja. Jeg er 41 år, så jeg begynner å bli gammel. Ja. Jeg har akkurat gifta meg, det er jo en ting. Gratulerer. To barn. Ja. Glad i å fiske, så jeg er litt spennende på noe fisk i elva her. Ja, men det er jeg, vet du. Ja. Det var mer enn tre ting enn du. Jeg er fra Drøbak da. Ja. Eller så er jeg sportskall. Jaha. Det er jo litt av grunnen til at man er her. At det er sant. At man er litt sant. Glad i å se på folk som driver med idrett. Jeg gifta meg litt før Ole. Åja, gratulerer. Vi er like gamle. Ja. Det er 11 år siden jeg gifta meg. Åja, det er gratulerer for 11 år siden. Nei, men da har vi fått litt facts, vet du. Kjører på.